Vi takker og priser Allah subhanahu wa ta'ala. Vi takker for alt det som vi har I livet vårt, og det mye mer enn det vi klarer å forvente oss. Det var en person som spurte Imam Shafi rahmatullahi ta'ala alayh. Han sa at jeg har veldig mye, og jeg ønsker å dele det til noen andre. Distribuere det jeg har til noen andre, men jeg finner ikke noen person som virkelig fortjener det. Jeg finner ikke rett person. Koi mustahik jo hai, wo mujhe banda nahi mil raha. Koi aisa banda jo waqai use fortjene karta ho, jo zaruratmand ho. Og det var veldig fint svar, og jeg husker første gang når jeg hørte det, så fikk jeg frysninger når jeg hørte, og det han svarte tilbake var, se inni deg selv, og tenk, det du har fått fra Allah subhanahu wa ta'ala, du mustahik for dette? Fortjener du virkelig, fortjener jeg og du, vi, virkelig det vi har fått fra Allah subhanahu wa ta'ala? Gjør vi det? Vi fortjener ikke det. Men likevel så har vi alt sammen. Mye mer enn det vi klarer noen gang å forestille oss. Subhanallah. Fordi at jeg snakker ofte om dette med takknemlighet, sjukker, og det med sabr, tålmodighet. Vi har mye mer enn det vi kan forestille oss. Wa ma bi ni'mati rabbika fahaddith. Og oversettelsen, hva det? Jo, det at bekjentgjør vel din Herres velsignelser. Altså, hva gjør vi? Announce the blessings. At vi kun gjør, at vi snakker om det. At ne rab ki ne'mat ka khub charcha karo, som det heter på urdu. Og hvem denne store personligheten? Jo, hvis vi ser den snilleste, den mest hjelpsomme, og lista jo veldig lang. Den som faktisk bryr mest om alle sammen, det Huzur Akram sallallahu alaihi wasallam, det profeten vår. Og vi umma, vi ummet av vår kjære profet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vi må ikke bare ta det for gitt at vi muslimer. Ofte så ser vi, inkludert meg selv også, alle sammen, vi tar ofte ting for gitt. Vi ummet av Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, og hva betyr dette? Og vi glad I eksempler. Vi vet at hvis vi kjøper noe ute, hvis vi kjøper bil, hvis vi kjøper klær, hvis vi kjøper mobil, og så videre. Hvis du kjøper et produkt ute I markedet I dag, og så lar du merke til at okay, en av de store kjendisene ute I verden, det kan være hvem som helst, det kan være Ertugrul, Imran Khan, det kan være Bill Gates, og så videre. Hvis vi ser at de kjøper samme produkter som egentlig vi har, hva skjer I hodene våre, så blir verdien, den øker. Vi tenker, oi, dette var jeg ikke klar over. Det jeg har kjøpt, det har også vedkommende. Og da tenker vi at verdien går opp. Og flere ganger så ser vi I verden at markedsverdien går også opp. Og hvis vi tenker at hva har de andre profetene før Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hva har de ønsket seg? Hva har de gjort dua om? At de var ummet av Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Det du og jeg I dag alhamdulillah. Det ønsket de seg, det gjorde de dua om. Når de fikk vite om dette, at siste profet, vår kjære profet skal komme en dag. Og de ønsket seg dette. Og nå, alhamdulillah, så vi ummet av Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Zamin og zama, de har vi. Hva? Utrolig bra. Mino zama, tumhare liye, makino maka, tumhare liye, chunino chuna, tumhare liye, bane do jaha, tumhare liye. Aur dahan mein zubaan, tumhare liye, badan mein hai jaan, tumhare liye, hum aaye yahan,
tumhare liye hum aaye yahan, tumhare liye uthe bhi wahan, tumhare liye. Subhanallah, hum aaye yahan tumhare liye aur uthe bhi wahan tumhare. Allahu akbar. Ya Rasulullah. Og vi må huske at vi fikk en komplett bok. Vi fikk en feilfri bok. Vi fikk en bok som en gave. Og det den største skatten som vi har. Vi verdsetter det ikke sånn som det skal gjøre. Vi fikk en bok, den feilfri. Og hvem det som har tatt ansvar for å beskytte denne boka? Allah subhanahu wa ta'ala. Et eksempel på nytt her. Hvis vi får en gave, hvis dere får en gave, ofte så det sånn, hvis dere gir gave også, når blir dere glad? Når blir vi glad? Jeg personlig fikk en gave fra noen, og så det en sånn litt forventning at denne gaven skal brukes fra den som gir gave. Ikke sant? Hvis en gir meg gave, og så bruker jeg denne vesten, så blir den andre personen litt glad. Litt fornøyd. Hvis jeg gir gave til noen, og den andre personen begynner å bruke gave, så begynner jeg å gi et sånt smil. Jeg blir glad inni meg at ja. Og vi fikk en gave fra Nabi Karim sallallahu alaihi wasallam. Og hva var denne gaven? Det boka. Ikke sant? Det Koran Karim. Og hva tror dere Nabi Karim sallallahu alaihi wasallam, når tror dere han blir glad da? Når vi faktisk bruker den. At vi tar i bruk Koran Karim, ikke bare legger den øverst i hylla, øverst i skapet, at den bare ligger der, men ikke det at vi legger den der. Jeg vil kalle det at vi gjemmer den der. Den blir gjemt, den blir ikke brukt. Veldig fint om vi alle sammen, inkludert meg selv også, at vi mest mulig bruker den, leser den, sånn at vi i tillegg gjør amal. For det vi ofte snakker om, det handling. Vi leser det, vi hører på det, men også gjør amal sånn at vi praktisk i livet vårt gjennomfører det. I tillegg så det utrolig viktig at vi setter opp standard for når vi gjør dua. Ofte, hva det vi tenker på? Vi tenker masse på dette med dunia, som naturlig ting hvor vi lever. Og når vi gjør dua, så må vi heve standard, for vi må også be om love of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kjærlighet til profeten vår, Nabi Karim. Kjærlighet til Allah subhanahu wa ta'ala. Ja Allah, sånn at han gir oss baraka til å komme nærmere Allah subhanahu wa ta'ala. Det var en sahabi rasul, Hazrat Rabia radiyallahu ta'ala anhu, fikk denne æren om å være sammen med Nabi Karim sallallahu alaihi wasallam. Han fikk denne muligheten til å ta med seg vann for wuzu til profeten vår Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Og wuzu for hvilken namaz? Det var ikke zuhr, det var ikke asr, det var ikke maghrib eller isha. Det var tahajjud. Subhanallah. Han satt utenfor profetens hus og ventet. Og han ventet på at profeten sallallahu alaihi wasallam skulle rope på han. Og for å få dette vannet, sånn at han skulle gjøre wuzu. Og tenk dere, kalle nettene i Madina Sharif også, om natta, så satt han der, full oppmerksom, midt på natta, at Nabi Karim sallallahu alaihi wasallam skal rope på meg. Iske Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Hva mer det? Nabi Karim sallallahu alaihi wasallam ble utrolig glad. Satte pris på den jobben han gjorde. Og en dag så spurte Nabi Karim sallallahu alaihi wasallam, hva ønsker du deg? Subhanallah. Hva ønsker du deg? Du kommer til å få det du vil ha. Profeten sallallahu alaihi wasallam distribuerer egentlig blessings fra Allah subhanahu wa ta'ala. For Allah har gitt det som blir distribuert videre. Et utrolig bra tilbud. Han ble veldig glad, men han begynte samtidig å tenke veldig mye. Ikke bare plutselig be om noe, men dette var et utrolig stort tilbud, så han begynte å tenke. Omstendighetene var ikke så bra på det tidspunktet. I tillegg, han var veldig ung. Så han kunne be om hus, tak over hodet. I unge alderen så kunne han be om en tjener, sånn at de årene han skulle leve, så skulle en ta vare på han. Eller ung som han var, vakker kone og så videre. Hva tenker man på? Hva var det han sa? Jo, det han sa var at, ja Rasulullah, sallallahu alaihi wasallam,
Jeg vil være din nabo i paradiset. Subhanallah. Jeg vil være din nabo i paradiset. Der hvor Nabi Karim sallallahu alaihi wasallam skulle være. Best of Jannah. Subhanallah. Det var det han ønsket seg. Det var det han ba om. Og vet du hva svar han fikk tilbake? Fordi det var kjærlighet til Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Og Nabi Karim sallallahu alaihi wasallam spurte: "Ønsker du noe mer? Vil du ha noe mer?" Fordi han hadde fått oppfylt det første ønsket. Og hva hadde vi tenkt da? Vi hadde tenkt, ikke sant, du får oppfylt første ønske, da kan jeg begynne med de andre ønskene mine, hus og så videre. Hva sa han da? Hvis allerede ønske nummer en er oppfylt, så trenger jeg ikke noe mer enn det. Det er alt jeg ønsker meg, ikke noe mer. For han vet at alle ønskene, alle de andre ønskene, er for livet her. Det er for dunia. Bedre enn dette selskapet. Bedre å være sammen med vår kjære, vår vakre, vår siste profet, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hva mer kan det være? Bekare dilrubaban kiaya. Bekare dilrubaban kiaya. Ruhe arzo samaban kiaya. Skal vi lese den også sammen? Bekare dilrubaban kiaya. Ruhe arzo sama ban ke aya sab rasule khuda ban ke aaye aur wo habibe khuda ban ke aaya aur hazrat amina ka dulara aur wo halima ki aankhon ka tara hazrat amina ka dulara wo halima ki aankhon ka tara aur wo shikasta dilon ka sahara bekason ki dua ban ke aaya.